Jeg tror jo alt som står i bladet, så jeg leser i bladet, der anslo de han til 1800 kilo. Jeg går ikke opp og kikte på han og sånn. Så nå er han, så limmer vi ikke hjemme, ca. 10 tonn. Så det blir litt mye for disse små helikopter. Og jeg prøvde jo, de kunne tog 4 helikopter i lag og bare hver sitt tau igjen, men det tår de ikke til det også. Men hvor mye kan du om helikopter og, nei, det er litt, det er og flytting og sånne ting? Ja, det er jo ikke det jeg kan mest om, men vi... Nå er vi med Nordic Rein og Trond Helge sin gjeng her, som er proff på sitt, og vi er vikt og skal vege, og så er det jo fond og fly, så kommer vi og skal fyge det sånn her. At jeg snakket om de hadde 8 helikopter, så da bare får det vært litt flere deler. Vi kan ikke ha det sånn at den detter ned i håret på noen heller, men vi må ha litt safety her. Ja, for det, du skrev at de kanskje måtte stenge E39 og sånne ting. Ja, de vil det, for det at de mener det har vært så mye show hvis den detter rett på noen biler. For det er jo sånn, de har en sånn knapp inn i helikopter, hvis det kommer vindrås eller et eller annet, så vil de ikke offre seg selv, det liksom slik de ser det, så det bare trykker de på knapp, så dette, altså. Derfor må vi fyge litt over fjellet og litt over Frøylandsvatnet, der det er lite folk, så i morgen i halv tre tid må dere som fisker fast på Frøylandsvatnet ta litt pause, for da kommer Gulliver over der. Det som skjer her akkurat nå, det er det at vi venter på en korg som vi kan reise oss over og så ta dette kirurgiske inngrepet på Gulliver på hovedet for må deles i minste tre. Imens det, så holder vi på å ta ned neven hans. Og så synes jeg han så var midt i tunga, så han måtte skåre hold i hånden, og så hester hun, han liker å krype inn i fingrene, for det synes jeg han var bolta fast til disse stokkene under som slipper å løfte hele greia. Jeg har vært med heisen der flyet i Hafrsjord. Det er på enkel 15, nummer 15. Ja, og... Så det er jo nummer 2 på min liste. Da. Ser det ut som det skal gå greit dette her? Ja, nå har vi fått en del bolter og litt sånn. Så nå skal vi hukke tak også og se om vi får det sånn. Ja, det er helt perfekt, ja. Det er veldig syne, og jeg ser jo for meg, den er løs. Syne igjen, eller? Ja, det blir gul.